Det er Ragnhild Hellesø fra Universitetet i Oslo. Jeg har to spørsmål. Det ene går på, jeg synes det var veldig fint at dere la ut det dokumentet med alle som har sendt inn. Men det har ikke tenkt noe videre i forhold til sånn som de gjorde på Fyrtårn i KT og koblet noen, fordi at det er jo litt de samme termene på titler, om det er sånne substansielle ting som kunne være gode tips å få om andre miljø. Det er det ene. Det andre er at jeg synes det er veldig interessant den todelingen som har blitt, og med samhandling og pasientforløp eller brukerforløp og helhetlig pasientforløp, og der IKT-en i klynge er for seg selv. Altså, vi som har holdt på med samhandlingsforskning over ganske mange år, ser at brukerforløp uten digitalisering er på en måte dødfødt. Og da, og dette er jo noe som kanskje altså, det er jo programstyret som har vedtatt det, men jeg synes i alle fall at det da er en kanskje en ganske utfordrende hvis den skal bygge et samhandlings, et kjernemiljø for samhandling uten å tenke teknologi. For sånn det skisseres nå, så er det på en måte to motsatte kategorier, men det kan, da vil jeg gjerne i alle fall høre litt hva det tenker, og så kobling av miljø. Vi er nok ikke så vågale som IKT-gjengen her på huset, sånn at vi turte ikke å ha det helt åpent. For vi diskuterte det om vi kunne ha en prosess hvor man også legger ut skissene. Det gjorde man i IKT pluss fyrtårnutlysningen, så sendte man skisser, og så ble alle sammen lagt ut. Det tror jeg kanskje ikke. Vi hadde det oppe, og det var et litt for stort skritt frem. Det er noe med også at det er mange som har lyst til å holde litt på sin idé gjennom den fasen. Så det er jo et grunn til det. Til det andre så var den problemstillingen litt ny. Jeg har ikke tenkt over det, at det ikke skal være en teknologikomponent i det første kjernemiljøet. Den første er mer at forskningen er om samhandling og pasientforløp i og mellom tjenestene. Det er liksom tema. Og disse tverrgående temaene som vi har i alle, så er det jo mange av de sektorovergripende temaene som går inn i den, kan gå inn i den forskningen. Så det var det som skiller det alternativ 1-3, er mer at den tredje går på rene det, og hvordan får vi til et tjenesteinnovasjon og tjenestedesign og det, og hvordan kan vi jobbe med det mer enn bare å forske på det. Hvis du skjønner litt. Så det var ikke det var ikke på teknologi. Man kan jo sikkert lese ut av det sånn, særlig når jeg stresser at man skal bare holde seg til det ene alternativet. Ja. Ja, det tør jeg ikke ta over. Flott. Er det andre spørsmål? Det er det sikkert, men jeg har kanskje ikke lyst til å ta det i plenum, så da forestår vi at hvis ikke du skal... Dag Austen Sintef, bare kort, altså, du sier du skal ha tre prosjekter, eller tre... Jeg prøver ikke å kalle det prosjekter, ja, men det er jo, heter jo prosjekter når det blir finansiering. Du skal ha 3 miljø, og så har du 15 millioner, og så går ikke det helt opp hvis du ser på hva du utlyser. Så det betyr at du bør ikke søke om maksramme, eller vil dere kutte etterpå? Det er et godt spørsmål. Det, jeg vet ikke, hvis vi... For kjernemiljøene kan søke om 25 millioner, så hvis du skal ha to av de, så er det 50 millioner. Du kan søke om 15 nå, ikke sant? Så det er, det du sier er at du... Nei, vi har jo... Vi må jo se hva vi får. Jeg synes man skal legge inn det budsjettet, det man tror er fornuftig. Og det som er, men vi har lagt noen rammer, ikke sant? Og veldig ofte får vi å tette opp til rammene, når vi har rammer. Og det er ikke så rart. Det er veldig mye man kan gjøre på disse temaene og områdene. Så utgangspunktet så skal man jo søke om det man vil, og så blir det en
en problemstilling for programstyret og også hvordan vi håndterer det. Det er vel ikke avgjort det. Nå har generelt forskningsrådet retningslinjer på hvor mye over rammene man kan gå på en enkelt utlysning. Så man fulgte veldig nøye med på Siv sin gjennomgang av utlysning hittil, så gikk vi jo ca. 25% over rammen på den første runden vi hadde med forskerprosjekt. Så sånn sett så har vi også en... Men det lurt å begrunne godt de millionene man har tenkt å søke om. Så var det en avklaring. Ingen flere spørsmål? Da avslutter vi, og da avslutter vi vel streaming nå, tenker jeg. Så sier takk for nå, og så er helsevelferdsteamet selvfølgelig tilgjengelig for spørsmål og henvendelser fram mot søknadsfristen. Takk.